fortelle sammensetningen av heatet. Det løpernes personlige rekorder som står til høyre. Det gledelige at de ikke helt sur på rekorder tidligere. Løperen som skal løpe i bane 1, det Malin Kulseth fra Selsbakk, som har 12-18 som personlig rekord. I bane 2 fra Lyngdal, men i pers i forsøket, 12-39, Maja Medic. I bane 3 fra Sandnes, en av favorittene til å gå videre. Hun har løpt på 12-05, hun Norges for tiden beste hekkeløper og heter Rakat Holtan Vatne. I bane 4, fjorårets sølvmedaljevinner og den løperen som hadde klart best tid i forsøket i dag, 11-65. Hun har 11-60 som pers er fra Tyrving og heter Helene Rønningen. I bane 5, fjorårets bronsemedaljevinner, representerer Sandnes, har løpt på 11.71 og heter Astrid Mangen Sedekvist. I bane 6 fra Uredd, med så sterk personlig rekord i en alder av 18 år, som 11.70, Ida Eikeng. I bane 7, nok en løper fra Sandnes, og det kommer enda flere, bare vent. 12.37 har hun løpt på og heter Liv Storhaug, 17 år. Ikke helt, men snart. Og i bane 8, også for Sandnes, med 12.07 som beste tid, Natalie Jonsen. Fire jenter fra Sandnes i dette hitet, altså. De fire beste direkte til finale. Ingen går videre på bakgrunn av tid. Det bare plassering som teller. Ja, Lindrast ut med ledningen som tar kommandoen her allerede fra starten. Kommer til å vinne dette, så er Astrid Sedekvist fint fremme. Det er Helene som er først i mål. Den er flott igjen. 11.71 kommer opp på skjermen her. 2 på tavlen. Skal vi se om vi får offisielle tider ganske snart her. Helene Rønningen altså. Fjorårets sølvmedalje vinner. Norges beste på 200 meter i fjor. Nordisk inndørsmester for senior, både på 60 og 200 meter. Han ser vi her, fiker dette lille mennesket fra de andre, så det står efter. 1,52 er ikke størrelsen det kommer an på.